Kjære, kjære alle samlet. Velkommen til neste bolk i programmet. Han kan jo ikke være ei uke i Arendal uten å ha et bokbad. Det må jo måtte man ha fant ut når man la program, og da var det ikke noe mer naturlig for oss enn å ha et bokbad som berørte i hvert fall det maritime og rederi og den biten der. Og der har vi jo så heldig nå at vi har en rykende fersk bok, eller ganske så fersk bok, til historiker og forfatter Trond Gram, som har skrivet da boka «Penger i paradis», som tilfører seg da jakten på utenlandsformuen til henholdsvis da Anders Jahre og Reksten. Og det er jo, man kan jo si at den boka har vært anmeldt i enkelte aviser, og det har jo vært en voldsomt god kritikk. Det har jo brukt ord der som, en ting er velskrevet, men det har jo skrivet at den er jo nærmest som en page-turner å rekne, altså en bok som da er fryktelig spennende. Og når du leser den, så tror du jo mer at det er en kriminalroman enn at det er en faktisk historie. Men før vi går videre i... Det skal etter kort bli anledning for de som er her til å stille forfatteren spørsmål. Det er anledning til å kjøpe boka til forfatteren, hvis de kan ynske det. Det er bare å gå bort til han etter at vi er ferdig. Han har med seg noen eksemplarer i hvert fall, for det er et av de som har lyst til å kjøpe bok i. Så ynsker jeg at Trond Gram... Først og fremst bør Trond Gram få en kjempestor applaus til alle som er her. Så skal du, Trond, få scenen alene, helt på å si, eller ikke scenen alene, men i hvert fall ordet alene en stund, for å si litt om boka di og presentere din bok. Vær så god. Takk skal du ha. Det er jo et, vil jeg si, passende sted å presentere. Det var for første gang ut 2 millioner kroner. Hvert år så blir Jahres ettermæle styrka av disse tildelingene. Det er Anders Jahre, filantropen, som får lov til å skinne. For 3 år siden så satte Nasjonale Scene i Bergen opp teaterstykket Firmaets mann om keiseren Hilmar Reksten. Det endte med bråk i Bergen og med debatt i avisspaltene. Det ble sagt at det var sjikane og historieforfalskning. Og hovedrollenhaveren selv, Even Stormoen, skuespiller, mente at livet ikke er så enkelt som mange østlendinger vil ha det til. Reksten gjorde mye bra i Bergen. Reksten, det er jo unødvendig kanskje å si at Reksten-familien boykottet den Nasjonale Scene helt. Hilmar Reksten og Anders Jahre var to av Norges fremste redere. Det var det nærmeste man kom adel i Bergen og Sandefjord i 10-årene etter krigen. De var pionerer på hvert sitt vis, Jahre innen pelagisk hvalfangst og Reksten innen tankfart. Og begge to bygde opp sine rederier fra bunnen av. De var sin tids Jon Fredriksen, skjønt jeg tror han kanskje har en litt magisk profil i dag sammenlignet hva disse to menneskene hadde i sin samtid. Pengene rant inn rederiene deres, millioner av kroner, og fløten skummet dem av i skatteparadiser på andre siden av jorda. For de var pionerer på mer enn ett vis. Få om noen norske redere har stukket unna så mye penger i utenlandske skatteparadiser som Hilmar Reksten og Anders Jahre. Ved hjelp av stråmenn og stråselskaper gjemte begge to kjempeformuer i utlandet som myndighetene jakta på i årene etter at de døde. Begge benyttet seg av komplekse transaksjoner hvor penger ble plassert i stråselskaper eller stiftelser i skatteparadis. De var skreddersydd for å skjule sporene for norske myndigheter. Både Hilmar Reksten og Anders Jahre fortsatte altså å prege nyhetsbildet over 30 år etter at de døde. Men hvorfor? Begge to var en type entreprenør som nordmenn ser ut til å like. De var self-made menn, oppkomlinger nærmest i en bransje som var preget av store familieeide selskaper. Jahre var sønn av en gårdbruker, og Reksten var arbeidersønn, og begge bygget altså opp sine rederier fra bunnen av. Reksten, som fra beskjedende kår, bygde seg opp til å bli verdens største tankreder, som tok sjanser, som opererte med skyhøy risiko og som vant. Jahre, som var en foregangsmann innen pelagisk hvalfangst og industriell foredling av hvalolje, og som bygget opp et av Norges største rederier innen tank- og passasjerfart. Begge to var store donatorer i sin samtid, noe som helt klart skulle bidra til å bygge ettermæle gjennom store gaver til samfunnet. Jahre gjennom sine fond, som jeg har nevnt, fremme av vitenskapen og ulike humanitære formål, mens Reksten hadde kunstsamlinger i Bergen og skoleskip i Statsråd Lehmkuhl. Men det var det man kan kalle en slags egenrådig giverglede.
Både Jare og Reksten ønsket å gi tilbake til samfunnet, men man kan ha inntrykk av at det skulle skje på deres egne premisser. De så på skatt som en form for konfiskasjon, og omfordelingen som skatten skulle være var nok ikke helt i deres ånd. De foretrakk å gi gaver og opprette veldedige stiftelser, og tankegangen ser ut til å være at du bygger mer ettermerde ved å gi penger til et rådhus, eller sørge for at Bergen fikk beholde sitt skoleskip. Og det var nettopp penger til rådhus som ble starten på jakta på jareformuen. På slutten av 60- og begynnelsen av 70-tallet så ønsket Anders Jahre å donere 40 millioner kroner til byggingen av Sandefjord rådhus. Dette var penger som han hentet fra et utenlandsk selskap han hadde, og det fikk Norges Bank til å stille et spørsmål, fordi på denne tiden så trengte man tillatelse til å føre valuta inn i landet. Spørsmålet var jo hvor disse pengene kom fra. Det hadde ikke Jahre og hans medarbeidere et tilfredsstillende svar på. Det førte til et bokettersyn hvor skattemyndighetene jakta på bevis for en hemmelig utenlandsformue. Og den bevisen fant dem. I mappa så var merket navn som Cotswold og diverse Spermaset, Continental og Panova. Og inneholdt et hundretall dokumenter som beskrev rederens forhold til flere selskap i Panama. Skattereviserne noterte seg beløp på 5, 6 og 7 siffra beløp i amerikanske dollar. Penger som aldri hadde sett innsida av en norsk bankkonto. Det vil gi avgjørende bevis for at Jahre hadde snytt på skatten, men slik gikk det altså ikke. For i stedet for å ta papirene med seg, så ga revisoren om papirene til en av Jahres nærmeste medarbeidere som skulle avklare det hele for Jahre. Det som skjedde deretter var gjenstand for en rettssak. I følge myten som ble skapt, så brente Jahre dokumentene på peisen hjemme i Midtåsen for å få dem til å forsvinne. Mens i virkeligheten så tok Jahres nære medarbeider Bjørn Bettum, direktør i Kosmos og sønn av en av hans medarbeidere, Fridtjof Bettum, med seg papirene og la dem i huset hjemme. De forsvant i 15 år, men dukket altså opp under en politirassia under senga til Bjørn Bettum i 1994. Det var omtrent samtidig skattemyndighetene gjennomsøkte Jahres lokale, det var omtrent samtidig som skattemyndighetene gjennomsøkte Jahres lokale i Sandefjord, og at Reksten kjempet i retten også mot norske skattemyndigheter. Han var tiltalt for skatte- og valutaovertredelser, men ble kun funnet skyldig i ett av åtte punkter, og frikjent. Da frifinnelsen ble kjent i 1979, så ble det flagget i Bergen, og det sier på at det sitter om Rekstens posisjon i Vestlandsbyen. Man hadde rett og slett ikke beviser for Rekstens skattesnusk som holdt i retten. Sønnen Audun hadde brent flere kasser med viktige papirer utenfor landstedet sitt noen år tidligere, og det var først et par år etter farens død at Audun sto frem i beste sendetid på NRK og åpnet munnen om det som hadde skjedd. Og her er vi inne på to sentrale elementer i jakta på Jahres og Rekstens formue. Papirsporene som forsvant og de sentrale vitnene som ikke ville snakke. For uten papirene ville det være vanskelig for advokatene å lete etter formuene som var borte i verden. Penger setter nemlig spor, og hvis sporene ikke er godt nok visket ut, lar det ikke finne. Det er midlertid kostbart, tidkrevende og dessuten høyt usikkert om man klarer å hente hjem skjuleformer. Både Jahre og Rekstens-saken handler derimot om mer enn bare skjulte former. Det er to historier utenom det vanlige, med svik og løgn og bedrag som ganske sentrale tema. Det er historier om avlytting og trusler, politisk påvirkning og langdryge rettssaker. Det var saker som har vært politisk og juridisk omstritt, men hvor bobestyrerne til slutt vant frem og greide å trenge gjennom en mur av hemmelighet. De møtte massiv motstand fra banker i London som Lazard og Hambros, fra stråmenn og advokater, fra familie og fra medarbeidere. Reksten-familien kjempet med nebb og klør mer enn 10 år før de ga seg, og bobestyrerne kunne hente hjem resten av kjempeformuen. I Jahre-saken var det derimot stråmannen Torleif Monsen og hans familie som ble motstanderen. De tilranet seg formuen etter Jahres død og brukte nesten 30 år på å kjempe mot den norske staten. Norske myndighetens jakt på Jahre-formuen er Norges historiens største skattejakt. Reksten-formuen er det nest største. Begge endte med at deler av formuen ble hentet igjen, men det kostet. Flere hundre millioner kroner ble sluttregninga i begge tilfeller, og alt ble heller ikke tatt hjem. Fortsatt så forvalte et London-basert advokatkontor rundt 37 millioner dollar for stiftelsen All Foundations, som Anders Jahres stråmann Torleif Monsen opprettet for å skjule Jahre-formuen etter skipsrederens død.
Det er med andre ord fortsatt penger i paradis. Denne stiftelsen opererer som en veldedig stiftelse på Cayman Islands. Og 37 millioner kroner, eller dollar, det er omtrent like mye som norske myndigheter har greid å hente hjem fra den samme stiftelsen for snart 15 år siden. Og dette synliggjør noe av problemet med formue og bortgjemt til skatteparadiset. Det kompliserte nettverk av selskaper og et kobbel av skarpskodde jurister kan gjøre mye for å få penger til å forsvinne. Nå skal jeg snart legge til land her, men vi må komme inn på et litt annet sentralt element i denne fortellingen, som for så vidt er et bakteppe som jeg kan skrive så veldig mye om, nemlig det at to av landets største skatteunndragere altså var skipsredere. Og det var ikke noe nytt det Anders Jahre og Hilmar Reksten holdt på. Norske skipsredere, de holdt på i en internasjonal bransje, og hadde derfor god anledning til å benytte seg av skatteparadisene som vokste fram i mellomkrigstida, i land som Schweiz, Panama, Liechtenstein, Honduras og Liberia. Erling Dekke Næss, som var bror til filosofen Arne Næss, registrerte allerede i 1929 to nybygde tankskip under Panama-flagg. Og Anders Jahre selv var helt åpen før krigen om fordelen det hadde å registrere skip under såkalte bekvemmelighetsflagg, og i et intervju med Aftenposten så sa han at hvalfangst organisert i det rette flaggstata kan skje uten avgifter og skatter. Og spørsmålet er jo, hvorfor har dette skjedd i denne næringen? Svaret er ganske enkelt. Kapitalen er flyttbar. Det har alltid vært nok av steder som har fjernet skattene for å lokke til seg redere, såkalte bekvemmelighetsflagg. Og redernæringen har ikke sagt nei. Det har gjort at et lite land som Panama i dag er verdens største flaggstat, hvor hvilken som helst reder i løpet av noen timer kan registrere et skip og heise flagget og underlegges Panamas lov. Og det er ikke rart at Panama Papers heter nettopp Panama Papers. Til og med i Norge så har vi vært nødt til å gi etter for det her, og fra med i år så er altså skatteinntekten opptjent under rederiskatteordningen skattefri. Det vil si at en hel næring ikke betaler skatt. Dette er en bransje som har skydd skatt som pesten i mange tiår, og vi vet det at norske redere fortsatt er storforbrukere av skatteparadiser. Og så kunne jeg samtidig sagt mye om konsekvensene det har for lønns- og arbeidsvilkår og rese mot bunnen som har vært det, men det er altså et helt annet foredrag, og det får vi ta en annen gang. Nå kan vi snakke om det her. Takk for meg. Tusen takk skal du ha, Trond. Det er mange spørsmål å stille. Jeg tror jeg skal starte med, du var jo selv inne på det at det her var jo ikke unikt for Jahre og Reksten. De opererte jo i en bransje med redere der det her kanskje var mer vanlig enn det mange egentlig er klar over. Hvor er grunnen til at staten valgte å gå etter kun Reksten og Jahre? Er det nettopp fordi at de kom fra vanlige kår, og at han ikke skulle røre, helt på å si, adelen i anførselstegn? Var det på en måte syndebokene? Jeg vil ikke si at det ble syndebokene, men Jahre og Reksten var helt klart størst. De hadde desidert mest penger gjemt utenlands. Så vidt meg bekjent, så var det ikke et element av at de skulle ta oppkomlingene. Selv om noen prøver jo også fremstille dette som et særlig Jahres sak, et renspik av justismord, så handlet det nok mye om at man fikk bevisene og hadde et behov for å statuere et eksempel. Du nevnte jo ordet justismord. Selv etter alt som har kommet fram, og som jeg på mange måter har kjent nå i dag, så er det jo fortsatt slik at både Jahre og Reksten har jo omtrent den samme statusen nå i sine heimbyer som det hadde før alt det her ble kjent. Og i tillegg så vet vi jo at veldig mange av de som har hatt sitt arbeid for disse karene, enten er selvfolk og andre, støtter sine arbeidsgiver i dag nesten like mye som før. Hva tenker du om det? Hvordan i all verden kan det nesten være mulig? Nei, altså det er ikke så rart egentlig, med tanke på den posisjonen som Anders Jahre og Hilmar Reksten hadde i henholdsvis Sandefjord og Bergen. De var industribyggere, de skapte arbeidsplasser, de donerte til veldedige formål i hjembyene sine. Jeg vet i hvert fall at Jahre var en godt likt arbeidsgiver blant sine sjøfolk. Hans rederi Kosmos hadde jo flere tusen småsparere som aksjonærer, som alle sammen ble invitert på generalforsamlinga hvert eneste år på Park Hotel i Sandefjord med fasanmiddag og det som hørte til.
Han visste på en måte også å utnytte dette og bygge opp under sin posisjon. Det er jo det er ikke så rart at mange tar Jahre og for så vidt også Reksten i forsvar, vil jeg si. Du var jo inne på mye der, helt på å si, men det er jo når boka di ble da offentlig, så var jo spesielt en herremann som gikk ut veldig sterkt offentlig og kalte jo, jeg skal huske ikke alle karakteristikkene, det var jo ikke rosende ordlag han brukte om din bok, og det er jo da Herbjørn Hansson som valgte å ha en dobbeltsideannonse til forsvar for Jahre og til motstand mot din bok, både i Sandefjord Blad var vel, og i Finansavisen. Ja. Den samme mannen, altså når du leser boka di, fornekta jo og benekta jo i mange, mange år at det i hele tatt fantes en utenlandsformue. Han hadde jo bakgrunn som finansdirektør fra Kosmos, blant annet. Mens det da, når det mot slutten begynte å brenne, så på at alle folk skjønte at det her kom til å bli oppdaget, så valgte han da gjennom sin rolle i stiftelsen til å kreve eierskap til en utenlandsformue, som han på det tidspunktet fortsatt benekta fantes. Hvilke tanker gjør du rundt det? Altså, dette er jo en opplyst herremann, som er vel ansett i norsk næringsliv, som fortsatt på mange måter benekta det som er vel dokumentert. Så det var mange som ønska å ha kloa i denne formuen. Altså, det var, du snakket om Herbjørn Hansson, som jo leda og fortsatt sitter i Anders Jahres humanitære stiftelse. Det var de nye eierne av Kosmos som mente at denne formuen tilhørte Kosmos. Det var Torleif Monsen som var stråmannen, og hans familie, Torleif Monsen, døde ganske tidlig i denne prosessen, men sønnen tok over kampen. Og alle sammen ønsket altså hevde et eierskap til disse pengene som på en måte lå der som tilsynelatende eierløse, herreløse penger. Hvorfor han gjorde det? Altså, det er klart det var 1 milliard kroner. Det er mye penger. Det er voldsomt mye penger. og nå skal det jo sies da at Herbjørn Hansson, han og forstått også Bjørn Bettum, som var Jahres nære medarbeider, de ønsket altså da å oppfylle det som var Anders Jahres uttalte ønske, nemlig at disse pengene skulle komme tilbake til Norge i en veldedig stiftelse. Altså da, ikke tas tilbake, men ikke betale skatt på dem. Og det var på en måte det som var, altså Herbjørn Hansson ville ikke ha de pengene selv, han kjempet på en måte for Jahres ettermæle da. Fast og fullt i fortsatt faktisk. Du nevnte jo det her med altså både en ting var altså undra informasjon, aktivt brenne papir, det er eksempel i boka en folk som har vært forfulgt, det er eksempel på telefonavlytting som politiet avdekket. Altså det er en rekke personer her som i hvert fall jeg vil ordlegge meg som opptrådde som rene kjeltringer. Og så ser vi nå, når alt dette er avdekket og alt er kommet til slutt, så er det vel knapt noen som har vært stilt strafferettslig ansvarlig for de handlingene de har vært med på og gjort, altså motarbeidet, boet, motarbeidet, påtalemakt og så videre. En vanlig mann i gata kunne jo ikke opptrådt på den måten å unndra seg skatt ut av det fått konsekvenser. Hvordan er dette her i hele tatt mulig? Nei, si det. Nå er det faktisk en person som ble straffet. Han var økonomidirektør i Jahre-rederiene. Han ble ilagt en bot, mener jeg husker, på 2000 kroner. For at han brant disse papirene i peisen, eller for at han overleverte papirene til Anders Jahresen, da brant dem angivelig i peisen hjemme på Midtåsen. Så han fikk altså en bot på 2000 kroner. Det var i 1980 eller et eller annet sånt nå. Nei, altså, årsaken til at ingen har blitt straffet er jo fordi at de aller fleste av disse rettssakene, eller alle disse rettssakene, både i Jahre-saken og i Reksten-saken, endte med forlik. Fordi dette var altså pengesterke motstandere. De hadde altså Monsen-familien som satt på Jahre-formuen. De hadde altså da omtrent 1 milliard å ta av for å kjempe mot boet. Og de pengene de brukte dem på advokater i hele verden, altså på begge sider av Atlanterhavet, i Norge,
og så videre. Og der møtte jo også, altså boet møtte jo også to, de to boene, altså både Reksten-saken og Jarre-saken, møtte to kapitalsterke banker, Lazard i Jarre-saken og Hambros Bank i Reksten-saken. Hambros, som for øvrig også var Norges, den norske statens bank i utlandet gjennom mange år. Som jo også hadde en helt klar egeninteresse i hindre at norske myndigheter fikk hentet hjem formuen, fordi at, og hindre at de fikk innsyn i formuen, nettopp fordi at de måtte verne om sin egen virksomhet. De var neppe den eneste kunden. Jare og Reksten var neppe den eneste kunden disse folka hadde, som hadde dette opplegget. En av de tingene som i hvert fall provoserte meg mest når jeg leste den boken, en ting er også at det da ikke blir gjenstand for noen konsekvenser, at du driver med all den der motarbeidingen av skjulig informasjon. Det var et tema folk som laug under ed i retten og sa at det ikke fantes mer informasjon, og så fantes det jo vitteligere med mer informasjon. Men det som jeg kanskje selv i hvert fall synes var det verste, det var jo knyttet til Reksten-saken, der mor og datter Reksten, altså Grace Reksten, datteren, så aktivt motarbeidet boet og holdt på den måten. Og så da nøklet år etter at det her på en måte er brakt til avklaring gjennom det forliket, nærmest da, så har det ingen konsekvenser da den samme dama, en få år etter, blir oppnemt av staten, regjeringen, til både Statoil-styret og Entra-styret. Og da tenker jeg, da er liksom vanvidde fullbrakt. Hva tenker du, Trondheim, som har gravd det ned i det her og sett på detaljene? Nei, altså nå skal ikke jeg uttale meg så veldig mye om akkurat de utnemmelsene. Se på for at jeg sa da det kom for en dag at hun ble utnemt, eller skulle utnemnes som nestleder i Statoil-styret, så kom denne saken opp, og hun ble vel degradert til vanlig menig. Ja, hun var styremedlem, som ble foreslått som nestleder, som fortsatte som styremedlem. Men jeg har hørt at disse, det er jo brakt under hver tvil at Grace Reksten og hennes mor aktivt motarbeidet boet. De gikk til og med rundt fra bank til bank i Zürich med kontanter i en rød koffert. 5-6 millioner sveitserfrank, som de da flyttet aktivt fra bank til bank. Så det er jo ingen tvil om at de aktivt motarbeidet boet, men altså og at det heller ikke har fått noe, altså de inngikk også et forlik med norske myndigheter, og at det ikke har fått noen konsekvenser, det kan man jo ha sine tanker om. Jeg skal ikke følge noen dom over akkurat den utnevnelsen. Det er i hvert fall forskjell på... Du kan gjøre det, du. Ja, nei, det er i hvert fall forskjell på Kong Salem og Jørgen Hatemaker, det tror jeg i hvert fall ingen tvil om. Du var jo inne på at det her antageligvis var ikke knyttet til bare deg to, det var mer en kultur i en næring. Jeg har lyst til at du kan si litt mer om det, altså, både er det her fortsatt på en måte uttyske i rederinæringen? Har du noen indikasjoner på det? Jeg vet du har sett mange papir og gjort mange intervjuer, og er det noen grunn til å tro at det her er helt slutt på det her nå? Eller er det her fortsatt til stede? Altså, vi husker jo, det var noe 10 år siden, jeg vet ikke om dere husker disse tantene i Schweiz, som Ditlev Simonsen-familien kom frem med i forbindelse med en skilsmissesak. Og her, det var jo i fjor at Panama Papers ble oppdaget, da dukket det opp noen redere ut av skapet, så dette foregår jo fortsatt, og det var en offentlig hemmelighet det at alle hadde penger ute da. Særlig på begynnelsen, altså rett etter krigen, så hadde det naturlige konsekvenser i at det var valutabegrensninger inne i Norge, og en såkalt kontraheringsstopp, altså det at rederne ikke fikk, altså hadde vanskelig med å få bygd skip, så de bygde jo altså skip under dekke av andre selskaper i utlandet. Og så etter hvert så man kan kanskje si at det har vært en viss sånn unnlatenhet i alle fall i deler av etterkrigstida fra norske myndigheter. Det tror jeg ikke noen tvil om. Nå ble jo Nortraship nevnt her tidligere, og det var jo mange av disse rederne som var der, som også hadde sine utenlandsselskaper. Sånn at det var på en måte noe alle sammen drev med, og kanskje hadde norske myndigheter hatt godt av å være litt mer aktiv litt tidligere. Med ditt kjennskap til det miljøet, måten å registrere skip på, måten å da på en måte ha midler ute for å prøve å unndra seg skatt, tror du det her er en av beveggrunnene til at veldig mange norske redere velger å ha
flagge sine båter i da, det jeg kaller bekvemmelighetsflagg, men det som da, du kan kalle dem rene peng, Panama og andres, den type stater. Hvor jeg, tror du det er det en av grunnene til at såkalt norsk kontrollert rederivirksomhet, så er jo over halvparten på den type flagg? Nei, ja, men der er jo ikke Norge noe unntak i forhold til andre, i forhold til andre land. Som jeg jo nevnte i sted, så er altså kapitalen i denne bransjen her er flyttbar. Det er veldig enkelt å ta med seg et skip og flytte det til et annet land. Og det er en tradisjon for oss å skjule transaksjonene bare ganske kompliserte finansielle redskaper. Så ja, det er nok sikkert, altså, det er flere grunner til at dette har skjedd i denne bransjen, og det at alle andre har gjort det er nok en vektig grunn. Du var så vidt inn på her i stad krigen og Nortraship. En av de argumenter eller påstandene han blir møtt med, og i hvert fall de som er motstandere av både boka di og konklusjonene av det som har skjedd, er jo at det her var jo nærmest en avtale, en stilltiende avtalene rederne hadde med statsmakten. At de skulle få holde på den måten, fordi at de da flagget, fordi at de da brakte en del valuta til landet og gjorde på en måte en stor innsats både under krigen og etter krigen med gjenoppbyggingen til landet. Var det en slik avtale? Er det staten her som har på en måte forandret spillereglene under etterpå? Og er det et justismord det Jare og Reksten har blitt utsatt for? Nei, altså, for å ta litt sånn bakgrunn, så var det jo, det var jo faktisk Sjømannsforbundet som på 1950-tallet så begynte å lete eller å kreve at Jare sine skip, at Jare, altså Jare, han sto aldri som eier av skipene sine. Han sto som offentlig, han sto som agent, utenlandsk agent. Men det kom jo stadig... Det vil si bare... Ja, altså, nei, altså, hva er en utenlandsk agent? Det var ikke så mange som... Altså, det var, han hadde full kontroll over disse skipene, han hadde full råderett over dem, men han eide dem altså ikke ifølge hans egen, eller ifølge hans egne folk. Og det kom jo stadig vekk nye skip fra Jare-rederiene ut på verdenshavene. Det var ganske tydelig også, for at alle Jare-skip begynte med J-A. Og så begynte altså Sjømannsforbundet å kreve at han skulle flagge hjem disse skipene, for de ønsket jo naturlig nok at sjøfolka skulle ha norske lønns- og arbeidsvilkår. Og det endte etter hvert med en avtale med norske myndigheter om å flagge hjem, det var vel 7 skip på slutten av 1950-tallet. Og dette har altså blitt forsøkt fremstilt som at det eksisterte en stiltiende avtale, en skriftlig avtale, om at han kunne fortsette driften sin som han gjorde, altså fortsette å registrere skip i utlandet uten å hente hjem pengene. Det er vel ingenting, det har ikke vært noen bevis for det, det er ingenting som tyder på at det er sant, men det var en avtale. Ja, det var det. Og jeg tror nok også, som jeg sa i sted, at det var en viss unnlatenhet blant norske myndigheter etterpå. Om at man ikke gjorde nok for å ta tak i det. Det tror jeg nok man kan si. Riktig. Når denne prosessen gikk med å få på en måte brakt på å regne hvor mye penger som var ute der og få brakt til beskatning, så var jo du inne på at dette var en dyr affære. Det var ikke mange 100 millioner bare i den prosessen. Og det var en kamp, spesielt på 90-tallet, for å få så her statsgarantiene, for det var et bo der som var altså rett og slett ikke hadde penger til å drive og forfølge seg der. Var det noen politiske skillelinjer i Stortinget på viljen til å på en måte finne sannheten og finne og gå etter disse her pengene, eller? Ja, altså, bobestyrerne, som altså da var advokater, de hadde jo stått opp mot ganske formidable motkrefter med mye penger på bok, som jeg har sagt, og det å drive rettssaker i London, og særlig, som gjorde ganske mye av, det er veldig kostbart. Britiske advokater fakturerer nok sikkert mer enn norske advokater. Og på 1990-tallet så fikk man altså da gjennom en statsgaranti, altså staten garanterte for inntil 100 millioner kroner i året for boet sine utgifter.
Denne garantien måtte jo altså gjennom stortingsbehandling hvert eneste år i forbindelse med hver eneste budsjettprosess, og da var det et par partier, kanskje særlig Høyre, eller særlig Fremskrittspartiet og Carl I. Hagen, som var aktivt mot dette. Høyre var for så vidt også motstandere. Bjørn Bettum var jo var Høyre-politiker og hadde gode kontakter i Høyre, og for så vidt så var det som sagt ressurssterke motstandere som aktivt benyttet seg av lobbybyrået. Gelmiden Kiese var blant annet involvert, Tor Mikkel Vara, tidligere FrP-politiker, da i Gelmiden Kiese, drev aktiv lobbying for å stoppe dette. Og nøyaktig hvem det var som var oppdragsgiver, det er litt uklart. Noen mener at det kanskje kan ha vært Lazard i London, noen mener at det kanskje kan ha vært Bettum eller Monsen-familien, eller... En annen ting som slo med meg der, det er at altså, det er jo kjent at peng gjør jo noe med folk. Men det er jo en råskap der. Du har en passiar i boka di der du beskriver, for at Bjørn Bettum ble jo syk på slutten av livet. Og han var jo nærmest pengløs så på slutten. Og han trengte altså da på slutten der peng for å kunne få en behandling. Det var jo kreft han hadde. En behandling i New York og få finansiert den. Han hadde vel krav på en type pensjon fra sitt tidligere rederi. Der da Moritz Skaugen og noen da presset han til å endre en forklaring han tidligere hadde avgitt, som skulle da avklare noe med eierskapet til disse her pengene, som det på det tidspunktet fortsatt hevda ikke var der. Men det sier jo litt om en enorm råskap oppi det her. Altså, det er da en syk mann som kjempet for livet. Ja, altså, som du sier, Bjørn Bettum, han var jo han var på en måte hovedmotstanderen til boet i mange år, og han var en, skal vi kalle det, medløper i Monsen-familiens jobb for å skjule formuen og stikke den unna. Og så, etter gjentatt press fra, altså han var jo boets hovedmotstander og i flere rettssaker, og etter gjentatt press så begynte han etter hvert å endre, eller altså forklare hva som hadde skjedd og hvor pengene hadde tatt veien. Og han mer eller mindre bekreftet teorien som advokatene i boet hadde om at det var Anders Jahre sin formue det var snakk om. Og så, som du synes, ble han jo da syk og ble så godt som det kan virke som, i alle fall han ble utsatt for et press for å så endre forklaring igjen i et brev som ble signert faktisk på dødsleiet et par dager før han døde, og brukt som bevis fra Moritz Skaugen og hans medhjelpere. Ja, for det halte jo ut denne prosessen med denne pensjonsutbetalingen såpass lenge at han fikk vel egentlig aldri den behandlingen han hadde håpet på. Nei, det gikk vel til slutt inn, altså de pengene gikk vel til slutt rett og slett inn i dødsboet til Bjørn Bettum. Det var snakk om, så vidt jeg husker, noen $100,000. Ja, det var en nøktatt. Ja. Jeg vet ikke om det er noen som har lyst til å stille forfatteren spørsmål. Han er jo her nå, og det ligger en mikrofon der. Og jeg vet jo at noen kontorikere som sitter her har jo sterke meninger både om den ene og den andre saken, og om forfatteren her for den del. Dette er jo en mulighet til å komme med synspunkt, få oppklart ting. Det er til og med lov til å prøve å stille forfatteren til veggs, hvis det er noen som har lyst til å prøve på det. I hvert fall da rekke opp hønde, hvis det er noen som har lyst til å si noe. Det blir pekt på Hans Sander fra Sandefjord, jeg vet ikke. Du bruker ikke å være så stille, du, Hans. Nei, altså som sandefjording så har jeg jo selvfølgelig følt denne saken i mange år, og du har nok rett i at Anders Jahre, han har en høy status i Sandefjord, og selvfølgelig gjennom både donering av rådhus, humanitære stiftelsen og... Men det som kanskje er et paradoks er jo at det som vi nå sitter og diskuterer, om det var samfunnsbygger eller økonomisk heltrygd, var skatteunndragelser, og i dag så er rederinæringen, den er en nullskattenæring. Og da kan man jo si på mange måter at det som Anders Jahre og Reksten praktiserte, det ble også da det er statlig praksis i Norge, og det er jo litt betenkelig. Ja, det kan du jo si, men man er jo sjelden at man kan begå lovbrudd, skal jeg si,
og så blir tilgitt etterpå. Sånne ting har vanligvis ikke tilbakevirkende kraft, men og det er jo litt sånn symptomatisk for hele denne næringen for så vidt det, altså da at den har faktisk presset frem nullskatteregimer i land etter land, også her i Norge. Og man kan si veldig mye fint om den norske maritime næringen, og den klynga den skaper, de arbeidsplassene med medfølgende potensielle skatteinntekter som det fører med seg. Men de har altså da ledet an i det jeg vil si er et race to the bottom, både når det gjelder lønns- og arbeidsvilkår, og når det gjelder skatteregler. Og så, som jeg sa i sted, altså, jeg mener at jeg hever over hver tvil at begge to hadde gjort betydelige bidrag til utviklingen av norsk maritim næring og norsk rederinæring. Det er det ingen tvil om. Den jobben de gjorde der, det skal ikke underkjennes, men det mener jeg fortsatt ikke ville vært noen blankofullmakt for oss å bryte loven, da, som de faktisk gjorde. Her er flere som ønsker å stille spørsmål, i hvert fall bare gi ting. Et annet spørsmål jeg bare har lyst til å stille, Trond, er i etterkant at da Sandefjord tingrett var, vi fikk det der endelige rapporten fra bostyret, så gikk jo den også til regjeringen. Det er jo egentlig et offentlig dokument, det var jo en flere hundre sider, og den ble jo også gjenstand for debatt i Dagens Næringsliv blant annet. Men der gikk jo Moritz Skaugen ut, og han var jo meget indignert og mente jo at det her var en ærekrenkende rapport. Men pussig nok så sjekket jeg, for at dette er jo offentlig informasjon som skal ligge ute på regjeringens side, og et av de krav han hadde til daværende finansminister Sigbjørn Johnsen var at den skulle fjernes fra regjeringens nettsider, da han mente det var ærekrenkende. Og det verste var at den ble fjernet. Hvordan det? Nå er han uttalt, men i alle opprinnelige nettsider så er han ikke der lenger. Nei, nemlig. Og da får du en slik der, hvor mye makt har det, sa folk her egentlig. Ja. Nei, altså, det er sant. Det. Han kalte jo denne rapporten et makkverk. Og det er klart at disse to advokatene, Even Vahr Hansen og Karsten Espelid, de var ganske grafiske i fremstillingen sin av dem, og de var ganske drepende i karakteristikkene sine, som nok ikke er så veldig vanlige i sånne borapporter. Så sånn sett så er den rapporten delvis fornøyelig lesing hvis man ønsker å pløye seg gjennom 600-700 sider med tett skrift. Advokatspråk. Ja, advokatspråk. Jeg så faktisk senest i går på den rapporten, og da lå den ute på regjeringens hjemmeside. Men han lå ikke der den opprinnelig, han var faktisk borte en periode. Ja, jeg skjønner. Så det tok vel, men bare det at den blir vekket en periode, er jo egentlig betenkelig når du ser, ja. Er det andre som har spørsmål til Trond? Altså, det er en rekke, vi kunne ha sikkert, altså det er veldig mange enkelthendelser, og det er jo en utrolig historie, som sagt, på mange måter. Og der er det et spørsmål. Vær så. Jeg bare spør om at er Moritz Skaugen eller Skaugen kompaniet i samme kjøret som tilsvaret som du har presentert i dag kveld? Hva sa du nå? Om de er inne i det samme kjøret som de to tilsvarende som har vært inne i det kjøret som har vært i kveld? Det, både med Jare og Reksten? Det vet jeg ikke. Det har vært noen her. Hva sa du nå? Ja, jeg tenkte på Skaugen generelt. Om de er nå også i den fasen som egentlig de nevnte som du jobber med. Ja. Skaugen, jeg vet ikke helt om jeg oppfattet spørsmålet ditt, men Moritz Skaugen er jo forstått en interessant historie akkurat det der også, for der møtes faktisk de to sakene i akkurat Moritz Skaugen og Gres Reksten. Kan ikke du si litt om det, for det er jo en litt interessant vending i boka. Det er faktisk en interessant, litt interessant sak, fordi at på midten eller slutten av 1980-tallet så gifta altså Moritz Skaugen seg, og han var altså da eier av Kosmos. Han hadde klart å tilrande seg, skal jeg si. Det var en maktkamp rundt Kosmos-rederiet på midten av 1980-tallet, hvor
dere husker sikkert Blystad-brødrene, som prøvde å ta rederiet, og det endte altså med at til slutt ble Skaugen-familien som klarte også å ta over dette rederiet, og han gifta seg altså med Grace Reksten, som jo skifta navn til Grace Reksten Skaugen etter det. Og etter dette giftermålet, kun få uker etter dette giftermålet, så inngikk altså Reksten-familien til forlik i sin sak med bostyret. Nå har jeg ikke fått snakka med noen av dem, de ønsker ikke å uttale seg, men det kan virke som om Moritz Skaugen ikke ønska å ha denne saken inn i, altså den Reksten-saken inn i boet sitt, skal jeg si. Og så kan jeg vel legge til at med giftermålet med Moritz, så var jo Grace vel sikret økonomisk. Da var Grace vel sikret økonomisk også, det var. Så det kan jo være et motiv, det også. For det gikk jo, som du sa når du ser boka, det gikk jo veldig fort. Det gikk. Er det andre som har spørsmål? Eller så er jo dette en veldig fin sommerkveld å sitte og småprate og ta litt gutt i glaset og kanskje få litt musikk her etter kort. Og for deg, Torikan, som har lyst til å ta en prat med Trond Gram på Tomansson, eller enda, så er jo han, du blir værende her litt. Blir værende her litt, ja. Og det er mulig å kjøpe boka. Og med det så sier jeg bare tusen takk til alle de som kom for å høre på. Jeg anser noen. Kjøp boka.